Aleksandr Sandberg! Yes, da jeg på Narvesen. Skal jeg finne meg en is og anmelde. Tenker det blir den her. Vi tar en titt på den. Klipper sjokolade, norsk fløtekrem. Dyppet i ekte melksjokolade. Seks biter og hvit sjokolade. Yes, da tar vi. Yes, da skal dere få se min reaksjon. Det er Diplomis Real. Nå gleder jeg meg til å smake den. Den var sånn sprø, sånn der jeg tygga på. Veldig god på smaken også. Men jeg smakte sånn dobbelt sjokolade som det jeg hadde lovet. Jeg vet ikke om det smaker litt annerledes underdelen, jeg kan prøve det også. Da liker jeg. Da kan dere få høre anmeldelsen hva jeg gir etterpå. På neste klipp. Yes, yo! Da har jeg spist isen. Jeg likte den veldig godt. Og den var veldig god på smaken, så som det sto på papiret, det lovde det, det var sant det. Så ternekast blir en sekser. Jeg synes den var kjempegod. Diplomis er veldig god til å lage iskrem, så de har klassikere som Crash Pink og Drillo-isen har også kommet tilbake, så løp og kjøp!